Lysingen har en slank, langstrakt kropp med en sølvgrå farge og en kort og en lang ryggfinne. Den har kraftige tenner, og hvis man titter inne i munnhulen kan man se at den er blåsvart. Det er grunnen til at arten også blir kalt for svartkjeft eller koldkjeft. Lysingen er vanlig i Atlanterhavet, og vi finner den fra Mauritania i Nord-Afrika og hele veien til Island. Lysing er en bunnfisk som på dagtid oppholder seg på mellom 30 og 600 meters dybde. Men den kan også ha en døgnvandringsatferd og svømme oppover i vannsøylen om natten for å jakte. Som rovfisk jakter lysingen etter fiskearter som sei, makrell, øyepål, sild og kolmule. I tillegg spiser den krepsdyr som reker og krill. Analyser av mageinnholdet har også vist at lysingen spiser mindre lysinger, men graden av kannibalisme er avhengig av område og størrelse. Det meste som fanges av lysing i Norge blir tatt med bunntrål, men den fiskes også med garn og line. I Norge har lysingen tidligere hovedsakelig blitt tatt som bifangst, men det har etter hvert utviklet seg et direkte fiske. Lysingen gyter på våren og sommeren og har en lang gytesesong. Sesongen for lysing er derfor best fra august og frem til jul, med høydepunktet i september og oktober. I Sør-Europa er lysingen en av de få tilgjengelige store hvitfiskene, og den er derfor høyt verdsatt der. Spania har den største markedsandelen foran Portugal, Frankrike og Italia. Med sitt hvite og faste kjøtt er lysing en ettertraktet matfisk. Lysing. En vakker fisk som er delikat og må behandles med omtanke. Kjøttet er mykt og deilig, men må behandles veldig forsiktig. Den har en fin, sødmefylt smak som gjør at den passer til de fleste tilberedninger. Men det fine med lysingen er at den også er ganske robust når den først er kommet i en filet. Du kan tilberede den på ganske harde tilberedningsmetoder, i stekepanne, i ovn. Igjen er det viktig å bruke hele fisken. Beina kan vi bruke til kraft. Buken kan vi bruke til farseprodukter, eller rett og slett bare som stekte produkter. Skrape beina, bruke det til supper eller til farser. Den perfekte kjernetemperaturen er ca. 50 grader. Lykke til!